Da jeg var guttunge, så ble jeg fortalt at jeg var skyld Knut Lurås. Og det var før jeg var 5 år, men det gikk veldig sterkt inn på meg, historien om Knut Lurås. Han var rosenbåler og spillemann. Han var kyrkjønbanen til min tipoldefar, Knut Halvorsen Høvde, som var rosenbåler. Han spiller ikke, men han sång blant, mye i Selmu, blant annet. Han var haugianer, han. Det tek ulike veger med hva menneske, vet du. Som er litt av hvert, og som er stend på sitt. Det er viktig å ikke bli støpt i skellen, da. Da foretrekker jeg Vigelandsparken for min del. Men jeg synes Lurassen, han fraus i hel, han er vel, han gikk anonkomst på marken på Gangsberg i 1843. De fant den på en høysi, eller på en gjeld, jo, en, som hadde et herberg, en som hette Carl Mathisen. Og da var Møllergutten så til seg, han var litt, hvis det var litt mystisk på den plassen der, så han mente det ikke var ikke helt hederlig, helt ting. Han var leist til Mølleren, for han hadde mistet en av de beste kjeldene sine. Og Møllergutten sa det at, Lurassen sa han, det var god for at jeg kunne helle det, sa han. Han for i vjelle grenser. Han hentet og han gav, og han var god i replikken, men kanskje noe fulkjefta. Han var uvenner med kjæringen en del, og hun var fra Hemsedal, og det er greit å være derifra, men en gang de kranglet, så sa han at jeg restet til Hemsedal og hentet med kjæring, da restet jeg riktig i bekkenet til Lortevatten med, da, sa han. Men så fikk jeg natt, så hatten passet seg ikke, for hun var ikke skåret på tungebandet. Men jeg har sett den kisten han målet før, den var fin. Fin kiste. Da hadde han var slik mulig også, han hadde både sorg og glede i seg. Liksom at han var veldig sår, og så var han fullkjeftet. Det slo om det, hit og dit. Men han hadde mange slotter etter seg, og jeg vil spørre en av dem ganger etter Lurassen. For at det er liksom noe av fundamentet i meg da, med fela.